Hei alle sammen, håper dere har hatt en drittdårlig dag og en ræva påske. Velkommen tilbake til min ålreite kanal. Dere har sikkert merket, jeg har merket, mamma har merket, pappa har merket, bestefar, bestemor har merket at jeg ikke har lagt ut en video på lenge. For example, if you're trying to put a picture frame up there on the wall. Skal vi ha litt snakke om litt Vi skal snakke om hvorfor jeg adopterte og hvorfor jeg har en liten kuk. Nei, det tar vi en annen gang. Det er null anelse hvorfor jeg lagde denne jævla videoen. Dumbass motherfucker. For dette spillet i bakgrunnen her, League of Legends, det liker jeg veldig godt. Ha litt sånn et fast spill. Og så bare drit i det. Ingen bryr seg. La oss begynne på denne jævla videoen her nå. DJ, spin that shit! Target acquired. We are moving in. I repeat, we are moving in. Raise your fist.